Da er Mjøsa på buemakecamp. Lager en kølgrop for å varme et emne senere. Varmebehandle hele emnet. Samtidig lik varme overalt. Så har vi kull til gropa, tenker jeg. Og så er det vel en krigsbu av engelsk langbue viking-type. Har du tatt bilder av fuglen? Nei, jeg har ikke det. Ikke enda. Bare filme hva folk holder på med. Emne på gang. Alm, deilig ask, et eller annet. Så har vi bålet. Her har vi lagd bek. Skal vi se. Resultatet er her. Dette er bjørkolje fra Never, hentet i skaven her. Nå begynner det å se ut som en boomarker-camp. Det er så kult. Du er skjøtt i en video? Ja. Ok. Jeg var bare sagt at det ser ut som en warriors-camp. Ja. Du er enig? Definitivt. Bort ved campen til Eriksen. Her står det alt mulig rart. Her står det trabbur og tomahawken din og spikeman og glassfibergreier. Slutt der, og så blinker der. Da har du fått testet her.